Nå står vi på Senatstorget foran Helsinki Cathedral, eller Helsinki Domkirke. Det er et av de mest anerkjente landemerkene i hele Helsinki. Det er en svær, svær plass og en veldig svær kirke som er hvit. Det er veldig fint med snøen og sånn, så blir liksom alt sammen helt hvit, og det er kjempefint. Og på sommeren her så er det folk sitter ute, spiser is og bare koser seg i solen og sitter på de store trappene foran Domkirka. Det er liksom det de er kjent for her, liksom å sitte ute og spise is og sånne ting. Så det er liksom en greie da. Åh, det er sykt kaldt. Det er utrolig lite folk her nå. Jeg tror kanskje at januar ikke er den mest turistaktige måneden å dra til Finland på. Jeg tror det liksom er i desember, fordi det er Helsinki en typisk juleby, og så er det vel sommeren hvor det er varmt. I don't know. Ok, ja, i hvert fall. Vi filmer litt rundt her, og så snakkes vi etterpå. We're from a different star, flying over streets and our broken hearts. But they can't even touch us. We found a different beat. Paradise is waiting and we bought the lead. Egentlig så hadde jeg en plan om hvor jeg skulle gå, men så så jeg, når jeg skulle gå over veien et sted, så ser jeg liksom en svær, svær bygning nedi der et sted, som jeg har veldig lyst til å sjekke ut. Så jeg tenker rett og slett å bare gjøre det, og så tar vi det derifra. Yes, vi gjør det. Getting caught in the mist, there's so many that never get out. They're feeding the fears and the doubts. Ooh, but we're golden, we run to the end and we run without shame. We own the game. Det der, det er Kallio Church, Kallio Kirke. Det er en kirkeanslag, det er det jeg vet. Helt ærlig, så tror jeg aldri jeg har vært i en by, eller en hovedstad, som er så stille som denne. Det er så å si... Altså, ja, det kommer lyd fra busser og biler og sånne ting, men det er nesten ikke noe lyd utenom det. Altså, det er helt stille. Jeg fant ut at jeg hadde gått i helt feil retning i forhold til, liksom, der hvor alt sammen er. Så nå skal vi gå tilbake i 20 minutter, og så finner vi det. Varmen, og så er det rett ut i kula igjen. Nå skal jeg bort til Chapel of Silence, som er en kirke hvor det liksom er sjokkerende nok helt stille. Og etter det så skal vi videre til en annen kirke, som er en steinkirkeanslag. Bye! We're from a different time, yeah, we're of a different breed. Cause what we got is timeless, we supersede. And we hold in the key. Yeah, we're not the only one in Chapel of Silence. Så nå står vi utenfor steinkirken, The Rock Church, eller noe sånt. Det er veldig mange utenlandske turister her. Dette er liksom et typisk turiststed her i Helsinki. Jeg fryser. Oi. Alle de kirkene her ligger nede i sentrumet, så det er innenfor gåavstand, liksom. Så du trenger ikke å ta kollektivtransport. Selv sagt, du kan gjøre det hvis du vil, men du må ikke. Så ja. On the flames till the morning light, baby, cause we're dynamite. Ain't nobody gonna hold us down. We're
på det som heter The Rock Church her i Helsinki, og det er på norsk Tempelplassens kirke. Den er mest kjent for arkitekturen, på en måte, fordi det er jo stein rundt hele, og så er det liksom med taket, så kommer det originalt sollys inn og sånne ting. Er du mellom 0 og 17 år, så er det gratis å komme inn. Er du over det, så blir du regnet som voksen, og du må betale litt penger for å komme inn. Det står at kirken ble innviet i 1969. Det de rett og slett ville når de bygde den kirka her, var rett og slett å utnytte en plass som ikke kunne bli brukt til noe annet. Og da kom de på at de skulle lage en kirke ut av det da. Dette er faktisk originalt et berg, og kirken er hugget ut av berget. Der fikk dere kort historietime med Ellen om tempelkirken. Yes, vi snakker snart. Jeg gikk på butikken og kjøpte meg jordbær, fordi jeg har ikke spist den, da jeg har bare drukket en grønn te til frokost. Så jeg tenkte bare at jeg måtte ha i meg noe mat, fordi jeg merker at jeg er sånn småsulten nå. Jeg må ta og redigere litt, redigere noen bilder og svare på noen mailer. Men sånn er livet, så vi får se i hvert fall. Første greia på planen nå er rett og slett å komme seg tilbake til hotellet, som er rett rundt hjørnet her. Spise jordbær, gjøre det jeg skal. Yes! Vi snakker snart. Oi! Nå har jeg fått ladet opp kamera, og vi er ready to go. Oh yes, her snakker vi norengelsk. Yeah. Jeg har fått ladet opp kamera, og i mellomtiden så har det blitt mørkt ute. Solen har akkurat gått ned. Det jeg har gjort i mellomtiden mens kamera har ladet, er rett og slett å redigere bilder. Det er jo så ekstremt mange bilder, og det er liksom det å gå gjennom alle sammen og redigere dem i farger og sånne ting. Jeg har spist jordbærene mine. Jeg hadde ikke tallerken på rommet, så jeg måtte bruke et sånt litt håndkle til å ha jordbærene på. Originalt sett så hadde jeg lyst til å gå på Helsinki University Library, fordi de er veldig kjent for arkitekturen der, så jeg tenkte at det kunne vært stilig å få filmet det og ta noen bilder av det. Men de er stengt på søndager, så jeg må vente til i morgen med det. Så jeg må sjekke om det er noe annet jeg kan gjøre. Hei alle sammen, Ellen her, og i dag så er det mandag. Det er siste dagen her i Helsinki, og jeg skulle egentlig stått opp for sånn 4 timer siden. Vi skal over på øya i hvert fall. Jeg tenkte, ja, jeg kaller det for øya Suomenlinna, eller noe sånt. Men før den tid så må vi sjekke ut, og så skal jeg spørre om jeg kan få til å legge bagasjen min her, sånn at jeg slipper å drasse rundt på den. Og så snakkes vi når vi er nede på havna for å ta Suomenlinna. I don't wanna be cruel, but here's the thing. What you thought we had never lasted. It was good at first, but eventually, if I knew how all of this would turn out, but nobody knew. And now we done to you. You. And now we done to you. Baby, you. Baby. Hey, hey, allihopa! Er det svensk? Håper det. Selv om jeg ikke har vært i Sverige en gang, jeg har vært i Finland. Hei alle sammen, Ellen her, og jeg ønsker bare å oppdatere om at nå har jeg kommet hjem fra Finland. Jeg var da bare i 3 dager, så jeg har vært hjemme i nesten en uke. Jo, 5 dager. Jo. Som sagt så reiste jeg alene, for de av dere som ikke fikk med det ordentlig, så reiste jeg alene. Loner. Ja, siden jeg skal reise alene i 2 uker neste uke til, nei, neste måned, til et helt annet land i en helt annen kultur og i en helt annen verdensdel, så var det veldig greit å bare ta en sånn kort tur. Det var veldig vanskelig å si. Kort tur til et annet land som var i nærheten på forhånd for å bare øve meg, og så fikk jeg samtidig sett et land som jeg har hatt lyst til å se. Helsinki var helt utrolig, det var veldig, veldig pent, det var veldig, veldig kaldt, men det var verdt det, det gikk helt fint, jeg har ikke fått noen frostskader. Så ja, det var i hvert fall Finlandsturen min til Helsinki. Om du har vært i Helsinki noen gang, kommenter ned for, og let me know hva du så i Helsinki, eller hva du gjorde i Helsinki. Jeg klarer nesten ikke å si Helsinki en gang. Oi! Litt for tidlig på en lørdagsmorgen, skal man si. Jo. Jeg håper dere likte denne vloggen her, og hvis dere gjorde det, ikke glem å trykke på tommelknappen, legg inn en kommentar der nede, og ikke glem å subscribe. Yes, ok. Vi snakkes i neste video. Bye!